Undervannsfarkosten Hugin slippes for et nytt tokt ute i Oslofjorden. Den kan dykke ned til 6000 meter og kartlegge 2,5 kvadratkilometer havbunn i løpet av en time. Nå er den ute for å avdekke hva som har blitt dumpa i havet gjennom årenes løp, og det kan fort by på overraskelser. Ja, det vi ser er et fly som ligger i et dumpingfelt egentlig utenfor Slagentangen i Tønsberg. Om det er et fly som er dumpa der, eller om det er styrta der, eller historien rundt her, det er ukjent, men basert på størrelsen så tror jeg det er sånn tremotors tysk sjøfly. Kongsberg deltar nå i et samarbeidsprosjekt for å finne ut hvordan avansert undervannsteknologi kan brukes i forvaltning av fjord- og kystområder. I løpet av et todagers miljøtokt fikk et 60-talls ressurspersoner innen forskning og forvaltning oppleve nytteverdien av detaljert havbunnskartlegging. Et stort problem er teiner på avveie, og de er det mange av i ytre Oslofjord. Ja, det er veldig konkret, det med teiner. Fordi vi vet at teiner som ligger på bunnen, som er forlatt, de fortsetter å fiske. Og det betyr at de tar en del av den fisken vi gjerne skulle se leve opp. Slik at det å kartlegge forekomstene av fiskeredskap, enten av teiner eller annen type fiskeredskap, det er veldig viktig i dette prosjektet vi er inne i. Og vi er da også på jakt etter hvordan skal vi løse det problemet. Vi identifiserer teinene, og det er et skritt på veien. Og så er neste spørsmål hvordan vi kan plukke dem opp, eller ufarliggjøre dem. Kongsberg har nå kartlagt deler av ytre Oslofjord i en grad av nøyaktighet som aldri tidligere er blitt gjort. Nå vil erfaringene fra toktet brukes til å finne ut hvordan miljø og forvaltning av våre havområder best kan ivaretas. Altså, dette har jo startet med at vi faktisk gjør en jobb. Vi gjør en miljøkartlegging av sentrale områder i ytre Oslofjord. Så samtidig som vi gjør det, så har vi jo da i samarbeid med Vestfold fylkeskommune benyttet anledningen til å invitere til et stort seminar. For dette her er nye anvendelser, nye områder hvor ikke vi kjenner løsningen eller totalløsningen, og vi er avhengig av å snakke med de som er interessert i data fra kysten for å finne ut nye løsninger som vil hjelpe til med forvaltning, bærekraftig utvikling av kysten.